Har du insider Jeg vil ha litt det? Om deg og Yngvar Nymme fra Rogaland. Ok. Ja, han dukket opp der og han, skjønner. Går halvparten så bra i morgen, så skal jeg være glad. Det er litt skødd. Det er selvfølgelig litt skødd i hist og pist. Det ble det jo altså, men jeg håper ikke publikum merkte så særlig. Og utenfor teatret så kan Grete Kausland nyte litt av Stavanger-sommeren. Hun har Yngvar Nymme i ryggen, både som venn og som regissør. Men på scenen på Rogaland Teater skal hun stå helt alene. Hun skal gi liv til 9 kvinner, fra Billie Holiday via Marilyn Monroe og til Janis Joplin. Det er vel felles for de alle at de hadde en ganske tragisk skjebne. Men de hadde også en annen felles ting, og det er at de skapte veldig mye glede. Og masse fin musikk til et stort publikum, så det er ikke bare tragisk dette her, da. Føler du noe slektskap med det? Jeg har ikke begynt på sprøyter enda, men... Nei. Nei, altså slektskapet ligger jo i musikken, da. You better try just a little bit of heart. Det er vel for så vidt et kvinnestykke også, men det er jo først og fremst et musikkstykke som skal formidle deres kjempetalent innenfor sine musikkformer. Det var det jævla livet mitt det handlet om! Du sier, du, Grete, at du er alltid livredd før du går på scenen. Men etter alle disse årene hvor du går fra suksess til suksess, hjelper det ikke? Ikke det hele tatt. Det blir bare verre og verre. Så, nei. Hvorfor det da? Nei, jeg aner ikke jeg. Hadde jeg visst det, så hadde jeg sikkert gjort noe med det. Tenker for mye, da. Det er derfor jeg drekker. Try! Kommer du til å sove godt i natt, eller? Nei. Det gjør jeg ikke. Men jeg har en veldig dårlig pocketbok hjemme som jeg sikkert kommer til å sovne, som jeg kjøpt bare for anledningen. Så jeg liksom kan klare å slappe av litt. Før i tiden da ble jo livet levet. Det er ikke vært alt en oppstøvlighet. Historien skulle vitt og brett om det. Det er sant, ja sant, og jeg var med på det. For utenfor krommen som tjent sist lørdag. Og skøyraktig blikk der på slutten. Mary Lloyd. Mary Lloyd.